Det å finne seg til rette i rampelyset har igjen blitt en del av hverdagen for Marit Larsen. Ta den en gang til, det var dritekult, Henry, da. Etter at M2M-eventyret tok slutt i 2002, var det lenge stille rundt makkeren til Marion Ravn. Men nå satser hun for fullt på egen hånd. Som en smakebit på albumet som kommer i mars, er singlen Don't Save Me ute nå. Og som nybakt soloartist har Marit også fikset på imaget. Jeg tror jeg er mer komfortabel nå fordi jeg er litt eldre. Det var sånn før når jeg var i puberteten, og sånn, så var man alltid sånn. Hadde ikke så god selvtillit og sånn, men nå er det. Nå vet jeg hva jeg liker, og jeg vet hvem jeg er, så det er mye lettere å ta stilling til de tingene. Look what we've become. Don't save me. Marit vet at hun må spille på utseende som popartist, men det er viktig at det ytre står i stil med musikken, og på fotoshoot kan overivrige stylister fort ta over styringen. Jeg gjør mange sånne her ting, og gjør mange forskjellige magasiner og sånn, og jeg passer på at jeg hele tiden gjør ting som jeg kan stå inne for. For til syvende og sist, så de har jo modeller og artister inne hele tiden, ikke sant, som går, kommer og går, men jeg må passe på at når det er bildet Marit, så vet Marit at dette kan jeg stå for. Don't save me, I'll save you the hassle. Og med økt selvtillit har hun også funnet den klesstilen som passer henne best. Jeg liker at det kan liksom være en blanding av rufset og litt prinsessete, litt pynta, men ikke for elegant, da.